Velkommen. Vi skal nå se hvordan vi kan ta kryssprodukt eller vektorproduktet mellom to vektorer i programmet VX Maxima. Vi går opp i menyen merket Algebra og velger vektorprodukt. Vi får da opp et nytt vindu, og vi kan taste inn vektorene vi skal ta kryssproduktet mellom koordinatform. Vi trenger ikke parenteser. La oss ta vektoren 1, 0, 0 og vektoren 0, 1, 0. Hvis vi tar kryssprodukt mellom disse to, så husker vi kanskje fra tidligere eksempel at dette ga resultat en vektor i z-retning som var 1 lang. Vi trykker på OK. Og vi ser nå at vektorproduktet mellom vektoren 1,0,0 og 0,1,0, det er 0,0,1 på koordinatform, altså 1 i z-retning.